Til dagens treningsøkt så trenger du en kombinasjon av møbler, bøker og kjøkkenutstyr. Kaffe er valgfritt. I dag skal vi gjøre en AMRAP. En runde består av 10 grytepushups, 10 etterpenn strak og markløft og 10 bordroing. Du har 20 minutter til å gjøre så mange runder du klarer. Første øvelse er grytepushups. Fra side til side. Det kan også gjøres på knærne. 2. 3. 4. Neste øvelse er ettbens strake markløft. Du trener rumpe, bakside lår og korsrygg. Ta en bokstabel. Ett ben står inn i bakken. Kom da så langt ned du kan med rett rygg. Og kom opp igjen. Vi må ha 10 repetisjoner per ben. Siste øvelse er roing under bord. Trener alt i ryggen. Hvis du hadde lettere, kan du ha føttene i bakken. Kaos. Helt rått. Når du er ferdig å trene, kan du lage fort. Husk laserpenn. Piu, piu, piu. Fortes eller ingen svelger i dag. Smitteverntiltak. Ha dere bort. Piu, piu, piu. Piu, piu.